I tida etter krigen var det vanlig å hente en del av fôret til husdyrene på utmarksslåtter. I Signaldalen var det ganske mange av dem, både nede i skogen og høyt opp i fjellsiden. Magna Ryeng er en av få som fremdeles kan fortelle om livet i utmarksslåtta. Ja, Magnar, du var 8 år den gangen dere drev og slo her nede på Hoppaneset. Ja. Fortell litt om det. Ja. 8 år, da, det er jo en stund siden. Så det er litt vanskelig å huske om jeg var 8 eller om jeg var kanskje 7-8. Men det var, jeg var rundt 8 år i 1958. Så det kan nok stemme at det var. Men det var lenge siden da. Vi måtte jo gjøre under høya hjemme før vi startet hit. Og det gikk jo gjerne 4 uker hjemme på Ryddestad før vi kom oss over åsen. Så kjørte vi med hest og langvogn, som det heter da. For den var det jo god plass å laste på. Men det var jo ikke så veldig mye utstyr vi hadde. Vi hadde jo mat og klær og telt og ljå og slipstein og nødtørstig utstyr. Kniv og øks. Sag, kanskje. Det var det utstyr vi trengte. Dere bodde her mens dere holdt på? Vi bodde her mens vi holdt på, ja. Vi hadde boligrom inne her. Og så hadde vi, etter hvert som vi fikk tørrhøy, så flyttet vi det inni der. Men det ble jo fullt i begge rommene etter hvert når vi nå fikk berget inn alt. Men jeg husker jo godt turen hit opp, for at vi lastet på slipstein og de her tunge tingene på hestevogna. Kjørte opp gjennom åsen og innover Signaldalveien. Og begynte å kjøre ned gjennom den gjengrodde veien som vi gikk i dag. Og jeg husker jeg satt på vogna og syntes det var skummelt, og faderen sier at jeg kunne bare gå av og gå etter på de bratteste klossene, selv om det var kanskje litt kjedelig å spasere. Men vi kom oss ned fint her og lastet av utstyret og monterte opp slipstein på andre siden av på en av lagen. Det var liksom første å få opp utstyr og få det å funke. Ja. Nei, jeg tenker at jeg kan liksom huske at vi begynte aldri med høya før 20. juli. Det var ekstraordinært tidlig hvis det var før 20. juli hjemme. Altså. Og det gikk 4 uker, da var det jo langt ut i august før vi kom oss hit opp. Og det var jo sånn, det begynte jo å bli skjønt om kveldene. Og jeg husker vi lå jo noen netter i telt her ute på plassen. Og det var jo knappe telt etter tyskerne. Det var det som var telt. Og jeg husker jo også at om kvelden når vi la oss, så fikk jeg tamp rundt foten. For at jeg lærte å gå tidlig. Og lærte å gå i søvn veldig tidlig. Og det kan jeg enda, jeg er flink å gå i søvn enda. Så faderen var litt sånn skeptisk med å ha meg løs på natta. Du måtte sove i vann? Jeg måtte sove i vann, jeg hadde en liten taustump rundt foten og fast i beltet til faderen. Så vi hadde jo ikke sovepose, så vi lå jo rundt og med ullteppet over. Så det var noe, sånn det var. Var dere mange i familien på den tida? Ja, vi var jo 6, og lillesøster kom jo da rett, ja, omtrent i år, fødde 57, så var jo baby da. Jeg var jo rett før hun, eller ikke rett før hun, hun var jo liten nattoklatt, og jeg var jo fødde 50. Så jeg hadde jo store brødre som var med, og store søster også, og Judith var jo eldst, hun var jo med noen gang her oppe. Og jeg regnet med at hun Asve måtte være barnepige. Og det var jo søstrene da. Så det var vi guttene og faderen som var her oppe mest. Og moderen servet jo oss med mat hver dag. Men hun måtte hjem om kvelden. Hun for rett og frem? Hun for i skytteltrafikk, ja. For at hun måtte jo hjem og mat til ungen og amme kanskje. Og det husker jeg ikke om hun gjorde mer, men i alle fall måtte hun hjem og melke, og ta en kyrn og melke,
och sov natta och mjölkade morgon och tog mat med upp hit. Så det var liksom upplägget då. Så lilla syster var med? Nej, hon kan jag inte huska var med. Nej, det var nog med i lag med en större syster. Ja. Det var den fördelen med att ha stor familj. Ja, hvordan foregikk slottet da? Slottet foregikk jo med jo. Og mannen gikk rundt med jo og slo imellom tuen og busken. Og kvinnfolkene rakte. Og det var jo ikke sånn med plastriv noe som du kunne flamre i bakken. Det var træriv med trætinner. Og de var jo smidd sirlig i løpet av vinteren for å reparere slottutstyr. Og jeg husker jo særlig en hendelse. Vi hadde, det var en jente fra Kittalen da, som var vår jente da. Nå er hun jo gammel kjæring, hun var som mange andre. Men hun var på raking oppe i bakken her oppe, og jeg og broderen var nede med elva. Og vi så en sånn blekkspann på andre siden, kjosen. Og den fant han ut, den skulle han hente, for at vi trengte bøtta til å ha over slipsten. Vi måtte jo bære vann, og det gikk mye vann på slipsten hvis det var bare å skvette på. Så han svømte over kjosen og fikk tak i en bøtta, og jeg var livredd, stod på landet og var helt sikker på at han drukna. Men han kom seg nå tilbake igjen, og vi fikk den bøtta hit. Og jeg husker også at det var kjempevarmt den dagen. Og jeg hadde store gummistøvler som gikk i, og det var tungt å være til. Så jeg spurte faderen om lov å fare hjem og hente tøyskoene. Det var det som var sko da. Blåe med hvite såler. Og nei, jeg fikk ikke fare alene. Jeg prøvde flere ganger, men han hadde vetorett. Men jeg fant ut at han var opptatt av sitt, så jeg kunne lure meg over åsen hjemme og hente de skoene. Det kunne ikke være verre enn det. Så jeg så mitt snitt og stakk av. Opp igjen og bakken her og skulle hjem. Opp i slottebakken her så møtte jeg Jorunn. Hun var raker. Og vi parlamenterte litt og spurte om jeg hadde fått lov. Ja, sier jeg hadde fått lov. Ja, da fikk jeg noe under tvil. Fortsette. Det var ikke helt sant. Nei, det var ikke riktig helt sant. Så jeg gikk noe opp til jeg kom opp på Singaladeveien og tenkte jeg skulle gå over åsen, for jeg hadde jo vært med og gått over åsen ja, en par ganger. Og, men så fant jeg ut at det var litt skummelt, for at, det var ikke sikkert at jeg fant veien. Så jeg jogget ned til Singaladeveien og ned i åsen der jeg møtte moderen. Hun var på tur opp med mat og utstyr som hun hadde med. Og hun spurte om jeg hadde fått lov å fare. Nei, så jeg hadde ikke fått lov. Jeg trodde ikke da å stå på mitt mer. Ja, men om jeg fant veien hjem, eller veien tilbake igjen, ja da, sier jeg at det var jeg helt sikker på at jeg gjorde. Nå, hun var ikke helt sikker. Så, men hun gikk nå opp da, og jeg fortsatte hjem og hentet tøyskoene. Og jeg tror jeg lemte støvlene igjen hjemme, men det husker jeg ikke. Men jeg for over åsen tilbake igjen. Det var lett i beins. Ja, lett på fotene da. Og kom ned, og da hadde hun lagt en kvist over veien der hvor jeg skulle ta av fra den skogsveien som går videre inn til Bårnes. Og da hadde hun lagt en kvist over veien der hvor jeg skulle ta av for at jeg skulle være sikker. Så jeg fant noe veien tilbake. Så det var noe en hendelse som jeg husker veldig godt. Måtte dere jobbe?